Vi skal se litt på folket som lever i Guds rike. Emnet våre for denne konferansen som vi har er Guds rike. Og jeg har det privilegiet å få snakke litt om fellesskapet i Guds rike, om livet i Guds rike og folkene som lever i Guds rike. Så vi skal se litt på det. Og jeg har lyst til at vi skal starte fra Kolosserbrevet, kapittel 1. Og vi skal lese noen vers sammen der, som viser en side av Guds rike som jeg tror er veldig viktig å være obs på. Vi skal lese fra Kolosserbrevet kapittel 1 og fra vers 11 til og med vers 14. Det skal styrkes av krafta fra hans herligdom, så det alltid er utholdende og tålmodige, og med glede skal det takke far som gjorde dere i stand til å få del i den arven som de hellige får i lyset. For han har frigjort oss ut fra mørkets makt og satt oss over i sin kjære sønns rike. I han er vi frikjøpt og har fått tilgivning for syndene. Det som jeg har lyst til å understreke aller først, det er at vi har kommet inn ved Guds hjelp i hans kjære sønns rike. Så det første du ser om Guds rike er at det er kjærlighetens rike. Du har kommet inn i det forholdet som er i Gud. Gud er kjærlighet. Og alt hans styre, alt han gjør, er ut fra kjærlighet. Så selv om det kolliderer med syndige og egoistiske mennesker, så er hans intensjon å vise oss sin kjærlighet og hjelpe oss i alle ting. Og når du har kommet inn i Guds rike, så har du kommet inn i hans kjære sønns rike. Med andre ord, det er et rike som er preget av kjærlighet. Og når vi blir født inn i Guds rike, så skal vi forandres på en sånn måte at vi i plassen for å være styrt av vår egen interesse og egoisme, så skal vi være styrt av Guds kjærlighet. Så Guds rike er først av alt et kjærlighetens rike. Og det faktum at Gud er kjærlighet, er noe som du oppdager når du kommer inn i Guds rike. Han sier til oss her at vi skal med glede takke Faderen som gjorde oss i stand til å få del i arven de hellige får i lyset. Far brakte oss inn i sitt rike. Han førte oss til Jesus. Og når du kommer til tro på Jesus, så blir du født inn i Guds rike. Og Guds rike er spesielt på den måten at det kan egentlig bare oppdages og sees fra innsida. Du kan ikke se Guds rike når du er på utsida av Guds rike. Du ser virkningene av det, du ser at det er noe som skjer. Men Guds rike er noe som du må se fra innsida. Du må først av alt oppdage Jesus som kongen i dette riket. Og så ser du hans styre, hans ledelse, hans bestemmelser, som er alt sammen styrt av kjærlighet. Og oppdager du hva Guds rike er for noe. Så Jesus hadde jo denne samtalen med en kar som heter Nikodemus i Johannes kapittel 3. Og da Jesus sa at ingen kan se Guds rike uten han blir født på ny. Så denne nye fødselen, dette mirakelet som Gud gir i et menneske når vi hører evangeliet om Jesus, det er noe som er helt nødvendig for at vi skal kunne se Guds rike. Og det gode er at du kan, og jeg kan få oppleve denne nye fødselen. Men det er et mirakel fra Gud. Det er noe som Gud må gjøre. Jeg kan ikke bli en kristen når det passer meg. Jeg kan ikke komme inn i Guds rike når jeg har lyst til det. Jeg må komme når Gud kaller. Jeg må komme når han ber meg om å komme. Og derfor er det så viktig at vi ser dette her, at det er far som tar initiativet. Og han drar oss til Jesus, og når vi hører da hvem Jesus er, og hva han har gjort for oss, og vi kommer til tro på det og tar imot han, så blir vi født inn i Guds rike. Og dette livet som vi må ha, dette guddommelige livet som kommer fra Gud, det kan du ikke få uten gjennom Jesus Kristus. Det livet er bare i han.
Og det er veldig vidunderlig når jeg får høre budskap om Jesus, og jeg får tilbud om å ta imot Jesus. Når jeg tar imot han som min Herre og Frelser, så kommer det evige livet, det udødelige livet, det livet som er i Gud, som er mer enn det skapte livet som vi har. Det flytter inn i oss ved den Hellige Ånd. Og da er det far som gjør dette. Far viser oss hvem Jesus er, og far hjelper oss til å komme inn i hans rike ved en ny fødsel. Og derfor sier Bibelen her nå at vi skal med glede takke Faderen som gav oss del i sitt rike. Og i dette kjærlighetens rike. Han tok oss ut fra mørket og inn i sin kjære sønns rike, inn i lyset. Og den her gleden er noe av det som kjennetegner Guds rike. Romerbrevet 14 og vers 17 sier at Guds rike er rettferdighet, fred og glede i den Hellige Ånd. Så Guds rike er preget av glede. Og når vi leser om Guds rike her i Kolosserbrevet, så er det med glede skal vi takke far, som gav oss del i sitt rike. Og det er noe som følger dette livet som vi har fått fra Gud. Det er frykten av at den Hellige Ånd begynner å arbeide i livene våre, så er det glede som følger som et resultat av det. Og vi kan få med glede takke far som gav oss del i sitt rike. Han fødte oss inn i sitt rike, og vi kom ut fra mørket og inn i lyset. Og nå er det sånn at det er umulig å forstå Guds rike på forhånd. Fordi at når jeg lever i mørket, så ser jeg ikke hva som er der. Jeg må inn i lyset for å skjønne hva dette er for noe. Og det her Gud gir mirakelet for oss. Han bringer oss inn i sitt rike ved en ny fødsel. Og når vi har kommet inn i Guds rike, så skjer det ved tro på Kristus. Og jeg har lyst til å si litt om dette med tro. Fordi at det å tro på Kristus er en veldig underlig ting, på den måten at det gjør noe med oss. Det flytter oss. Det beveger oss. Bibelen snakker om tro inn i Kristus. Så det er ikke bare jeg som har en mening om Kristus, at jeg hører om han. Ja, han er en religiøs person, jeg kan se på han som en religionsstifter, jeg kan se på han som en som hadde høye moralske idealer, og jeg tror på han på den måten at jeg holder det for riktig og sant. Men det er ikke bibelsk tro. Tro er å ta imot Jesus Kristus. Og da tror jeg inn i Kristus, sånn at jeg blir flyttet inn i et guddommelig liv, inn i et fellesskap som er mellom Faderen og Sønnen og den Hellige Ånd, et liv i Gud som er overnaturlig. Og det er det vi snakker om når vi snakker om Guds rike. Og jeg har lyst til å gå til et annet vers med deg i Matteus kapittel 5. Der har du, skal vi kalle det, grunnloven i Guds rike. Det er det som Jesus underviser for å beskrive de som lever i Guds rike. Og nå er det sånn at hver eneste rike har en grunnvoll, og hver eneste rike har en grunnlov. Og denne grunnloven i Guds rike er et fantastisk avsnitt fra Matteus kapittel 5, og kapittel 6 og kapittel 7, så har vi det som vi gjerne kaller for for bergpreika, eller det som kjennetegner livet for alle som lever i Guds rike. Og vi har valgt denne her konferansen som vi skal ha nå, å se på ulike sider av Guds rike, ut fra Jesu undervisning om Guds rike. Og jeg hadde privilegiet å få dele noe om kvaliteten i det folket som lever i Guds rike. Og nå skal vi se litt på kapittel 5, og vi skal lese noen vers sammen fra Matteus. For Jesus, han går opp i fjellet her,
Og så setter han seg ned, og så kommer læresveinene, og så kommer da masse andre folk rundt omkring også, og det en stor folkemengde der. Men Jesus fokuserer på læresveinene sine, han underviser dem. Og nå det sånn at det er ingen ting i Guds rike som ikke kan deles med alle. Men problemet at hvis han ikke har fått det livet fra Gud, så forstår han ikke hva dette er for noe. Og veldig mange ser på Jesus som en som startet en religion. Han var ikke det. Han var Guds levende son som kom med liv fra Gud for at alle mennesker skulle få noe mer enn det skapte livet, som er fantastisk. Det skapte livet fra Gud er fantastisk, men vi trenger mer enn det. Vi trenger det livet som aldri kan dø, det evige livet som bare er Jesus. Og det kom han for å gi til alle mennesker. Og så setter Jesus seg ned med læresvennerne, mens det var mye folk rundt omkring, og så begynner han å undervise dem. Og han starter med dette ordet her, salig, eller sele på nynorsk da. Og det ordet salig er ikke et ord som vi bruker veldig mye i dagligtalen lenger. Men det betyr rett og slett lykkelig. Eller jeg skal gi deg den hele betydningen av dette ordet, som er i Guds ord. Fordi at det, på gresk og arameisk, som er det språket som Jesus talte her da, så betyr det ordet her ganske mye. Altså det er et veldig sånn innholdsrikt ord. Så hvis vi skal oversette det ordet salig på en riktig måte, så er det følgende ord vi må bruke. Salig, velsigna, hellig, heldig, lykkelig, til å bli med sunt, velstående, med livsglede og tilfredshet i Guds nåde og frelse, uavhengig av ytre omstendigheter. Når den forklaringen på ordet salig er en munnfull, og det tar kanskje litt tid å få det inn, og jeg skal ta og gjenta noen ganger underveis nå. Men 9 ganger i innledningen på denne undervisningen sin, så sier Jesus at det her med å være salig. Og han understreker det veldig sterkt. Så det første som gjelder i Guds rike, det er glede. Det er denne ordet salig, å være lykkelig. Når det er koblet med en annen side, som er trengsler og vanskeligheter, når vi går gjennom at det her med å være salig her, så vil du se at det er forfølgelser inne i bildet, det er baktalelser, det er folk som lyger på deg, det er utfordringer på mange områder. Og det er den andre siden, der ting er ikke enkelt. Ting kan være vanskelig, ting kan være utfordrende, men midt oppi dette er det en lykke og en glede som er uavhengig av de ytre omstendighetene. Så når vi snakker om glede her, så snakker vi ikke om den gleden som vi har når vi har underholdning. Det er en festlig glede, og det er noe som vi synes er gøy å sitte og le. Men dette her er en glede som går mye djupere enn det. Det er en glede som er uavhengig av de ytre omstendighetene. Og i Rom, i Apostelgjerningene kapittel 14 og vers 22, der har vi en historie om Paulus. Paulus har nettopp vært i lag med Barnabas inne i en by, og de har forkynt evangeliet, og så har de sett Gud gjøre noen mirakler der folk har blitt helbredet, folk har blitt hjelpt, og det har skjedd veldig store og synlige mirakler. Og folk blir så begeistret at de tror at dette her er de gudene som de tilber for gammelt av. Så de ønsker å komme og offre til deg, og takke dem, og de er så begeistret for denne tingene som har skjedd. Men når dette skjer, så får Paulus stagge dem og sier, nei, ikke offre til oss. Det er Gud som har gjort dette her.
Og så det at det kommer noen jøder fra et annet område, og de begynner nå å snakke negativt om Paulus og de. Og de får da oppildnet folk til å komme imot dem. Så det ender faktisk med at Paulus blir steinet, så han holder på å dø. Og bevisstløs så blir han dratt ut av byen, og så kommer han til seg selv igjen. Men han opplever altså på den ene siden veldig popularitet, og i neste øyeblikk blir steinet og blir forfulgt. Og så når han da underviser for de forskjellige menighetene i etterkant av dette her, så sier han til dem, vi må gå inn i Guds rike gjennom mange trengsler. Så det er prøvelser, det er trengsler, og vi lever jo akkurat nå i en pandemi. Altså i en situasjon der enkelte mennesker opplever virkelig trengsler i det som skjer. Vi er velsignet som har sluppet denne sykdommen, vi er velsignet som har sluppet virkningene av den, men det er noen som blir råket hardt og opplever store trengsler. Og det kan være mange typer trengsler. Ikke bare sykdom, ikke bare utfordringer, men det kan være vanskeligheter som en møter i arbeidssituasjonen, det kan være vanskeligheter en møter i familielivet, det kan være vanskeligheter en møter i forskjellige forhold. Men i alt dette som skjer av utfordringer, så kan vi leve med en glede på innsida fordi vi er i Guds rike. Og på tross av utfordringer, vanskeligheter og prøvelser og trengsler, så er det altså denne gleden som er i grunnlaget for alt vi holder på med i Guds rike. Og Jesus 9 ganger sier dette her om å være lykkelig, om å være salig, eller for å gi deg hele forklaringen på salig igjen, å være velsignet, hellig, heldig, lykkelig, til å bli misunt, velstående, med livsglede og tilfredshet i Guds nåde og frelse, uavhengig av dine ytre omstendigheter. Nå, og her sammen Jesus, og så sier han 9 ganger gjentar han dette her. 9 ganger sier han det til deg som er, når han begynner å beskrive folket i Guds rike. Og det er litt interessant når han snakker om de som er i Guds rike. Han sier at de er fattige i ånden, altså de har ingenting i seg selv, de er avhengige av Gud. Han sier at de sørger, men de skal bli trøstet, de er ydmyke, de hungrer og tørster etter rettferdighet, de er miskunnsomme, de er rene av hjerte, de skaper fred, de opplever forfølgelse, og de opplever å bli spottet og lygd på av andre. Men midt oppi alt dette her, sier han, alt dette her kjennetegner folket i Guds rike, og likevel sier han, vi er salige, vi er lykkelige, vi har en glede som er uavhengig av de ytre omstendighetene. Så jeg tror det er viktig for oss å oppdage hvordan dette livet i Guds rike er. Men skal du oppdage livet i Guds rike, så trenger du å leve med kongen i Guds rike. Når dette her kongeriket, dette her riket som vi snakker om som Guds rike, det dreier seg om et forhold til Jesus Kristus. Og det starter med en åpenbaring av hvem han er, og et forhold som er helt personlig for den enkelte av oss med Jesus, og så finner vi en relasjon til andre ut fra det forholdet vi har til Jesus. Og jeg har lyst til å gå til Matteus kapittel 16, og bare løfte fram noe av det som kjennetegner Guds rike. Hvis vi ser i Matteus kapittel 16, og hvis du har Bibelen der, så kan du følge med selv. Men Jesus, han advarer først læresvennene om at de skal passe seg for det som man kaller for surdeigen til fariseerne og saduseerne. Det var de religiøse som var selvrettferdige, alltid var negative og kritiske til andre, pekte på alle andre sine feil og mangler. Og Jesus sa, pass dere for deg. Ikke lev sånn. Vi har et rike som er helt annerledes enn det religiøse. Og så er det at Jesus da prøver å hjelpe læresvennene sine, så han stiller dem et spørsmål, og han sier, hvem sier folk at jeg er? Og nå har vi kommet til Matteus kapittel 16 og vers 13.
Og lærersvennerne, de gir Jesus litt forskjellige svar på hva folk mener om han. Det ikke en veldig nøyaktig gallup som blir tatt her, men de kommer med noen av forslagene. Og så det at Jesus sirkler dette inn til deg, og så sier han, hvem sier det at jeg er? Og det det store spørsmålet, hvem sier du at han er? Hvem sier jeg at han er? Og da det at det skjer, på det spørsmålet, så skjer det et mirakel. Far i himmelen, grip inn og røre ved Peter. Så Peter plutselig sier, du er Messias. Eller, du er Kristus. Du er kongen. Du er den salvede. Du er Messias, den levende Guds sønn. Og Jesus ser på Peter, og sier, Peter, dette her fantastisk. Vet du hva? Du har nettopp hatt en åpenbaring fra far i himmelen. Far i himmelen har gjort noe i ditt indre, så du plutselig ser hvem jeg er. Og så sier han til han, Peter, fordi du har sett det, du har hatt denne åpenbaringen, så blir du forandret. Du er Simon, sønn til Jona, men fra nå av så er du forandret til Peter, som betyr en klippe, en stein, om du vil. Og så sier Jesus til han, Peter, jeg skal bygge min menighet. På åpenbaringen av hvem jeg er, på denne klippen, skal jeg bygge min menighet. Og jeg gir deg nøklene til himmelriket. Og han sier at jeg skal bygge min menighet, dødsrikets porter skal ikke få overhånd. Med andre ord, der er en kamp når Jesus bygger menigheten sin. For Guds rike blir levd ut i menighetsrelasjoner. Og så sier jeg da Jesus til han, jeg vil gi deg nøklene til himmelriket. Der er nøkler i Guds rike som er gitt til menigheten. Peter fikk nøklene, og på den ene siden så kan du si at Peter fikk to nøkler. Han fikk nøkkelen til å åpne døra for jødene til å komme inn i Guds rike, og så fikk han en nøkkel til å åpne for hedningene til å komme inn i Guds rike. På pinsedag så brukte han nøkkelen for jødene, og han åpnet døra gjennom forkynnelsen av Jesu oppstandelse, og over 3000 jøder kom til tro på Jesus. Og så i Apostelgjerningen kapittel 10, så er han i en situasjon der det ikke er jøder, men hedninger, altså de som er ikke jøder, og i Cornelius sitt hus, og så bruker han igjen nøklene til å forkynne om hvem Jesus er, og de kommer til tro på Jesus. Så han åpner døra både for jøder og hedninger inn i Guds rike. Men så er det sånn at det er mer nøkler ute og går. Disse nøklene er nemlig noe som er gitt til menigheten til, når vi i bønn ber, da vi kan stoppe ting og vi kan løse ut ting i bønn. Bønn er et mektig våpen, og det ser du når du kommer til Matteus kapittel 18, så har Jesus denne forklaringen om hvordan en løser problemer mellom mennesker, og så går han rett videre og så snakker han om å løse og binde ved bønn, ved å be sammen. Så disse nøklene er gitt til Guds menighet. Og Peter, han er der, og han har hatt denne åpenbaringen av Jesus. Og så skjer det noe veldig interessant hvis du ser i Matteus kapittel 16 og vers 21. Så begynner Jesus å forklare til lærersvennerne om Guds plan for han. Han sier at nå skal jeg opp til Jerusalem. Jeg kommer til å bli tatt til fange. Jeg blir plaget. Jeg blir drept. Jeg skal dø. Og så skal jeg stå opp igjen. Og da det at Peter griper inn. Nå det ikke på grunn av åpenbaring, men nå det ren menneskelig omsorg. Han ser på Jesus som sin gode venn. Og han sier til Jesus, Jesus, dette her må aldri skje med deg. Jeg kan ikke forestille meg at du skal gå gjennom noe sånt, Jesus. Og da det plutselig menneskelige vurderinger. Det ikke åpenbaringen av Jesus nå lenger. Men nå det helt menneskelige vurderinger og omsorg for Jesus. Og vi som lever her på denne jord, vi kan leve i denne åpenbaringen av Jesus, og så har vi alle de menneskelige
vurderingene og omsorgen og alt som ligger etter her. Og så må vi lære å sortere hva som er hva av dette. Og Peter, han sier meg en gang, Herre, dette må aldri skje med deg. Og så vil du se i kapittel 16 og vers 23, Jesus snur seg til Peter, og i plassen for å vise Peter forståelse og si at Peter, jeg setter pris på omsorgen din, jeg skjønner for et godt hjerte du har bak dette her, så bare sier han rett ut, vik bak meg, Satan, du vil føre meg til fall. Du har ikke sans for det som Gud vil, bare for det som mennesket vil. Og Peter går gjennom en rystelse her, da han plutselig begynner å oppdage at her er en menneskelig side som Satan kan utnytte, og det er en guddommelig side som vi må legge vind på. Og det gode er jo at Jesus lar ikke Peter og disiplene henge i lufta på denne måten her. Han lar det ikke stå der med spørsmålene sine, men samme gangen, vers 24, så taler Jesus til dem, og nå skal vi lese sammen fra vers 24 til å utkapitlet der. Samme gangen sa Jesus til læresveinene, vil noen følge etter meg, må han si nei til seg selv, ta krossen sin opp og følge meg. For den som vil berge livet sitt skal misse det, men den som misser livet for min skyld, han skal finne det. Hva gagner det et menneske om det vinner hele verden, men taper sin sjel? Eller hva kan et menneske gi til vederlag for sin sjel? For menneskesønnen skal komme i herligdommen åt far sin, sammen med englene sine, og da skal han lønne hver og en etter det han har gjort. Sannelig, jeg sier dere, som av de som står her, skal ikke smake døden før de ser menneskesønnen komme i sin kongemakt, eller komme i sitt rike. Her har du Guds rike igjen. Og her har du da Guds rike i en annen dimensjon enn det som de har levd i til nå. Og Jesus, han da hjelper Peter og de andre her nå. Og han sier at i dilemma mellom det menneskelige som Satan vil utnytte, som ikke har sans for det Gud vil, og det å forstå Guds vilje og leve i en åpenbaring av hva Gud vil, så er det et svar her. Han sier, vil du følge etter meg, så må du lære å si nei til deg selv. Ta korset opp og følge meg. Og dette er det som er nøkkelen for å leve i Guds rike. For hvis jeg lever i min egoisme, hvis jeg lever etter mine egne ønsker og lyster, hvis jeg lever etter mine egne ideer, så får jeg problemer. Men Jesus sier, jeg må lære å si nei til meg selv. Og så må jeg ta opp korset, og det å ta opp korset betyr bare at der Guds vilje krysser min vilje, der må jeg velge Guds vilje. Og så sier han at jeg skal følge han. Jesus levde sånn som dette her hele tiden. Og det er viktig for meg og deg å lære å si nei til oss selv. Nå sier Jesus til deg at om du misser livet for hans skyld, skal du finne det. Med andre ord, ikke søk ditt eget, men søk det livet som Gud har for deg. Og du skal finne et fantastisk liv som er i Guds rike. Og så snakker han om det å ha suksess. Han sier, hva hjelper det deg om du vinner hele verden, men taper din sjel? Med andre ord, du kan ha suksess, du kan lykkes på områder, du kan oppleve at alt går bra, og du virkelig får det til, men du er utenfor det Gud vil for deg. Og så sier Jesus dette her da, hva hjelper det om du vinner hele verden, men taper din sjel? Og så sier han da, det kommer nemlig en dag, da menneskesønnen, da Jesus skal komme igjen, sammen med englene, han skal komme i herligheten til far sin. Og spørsmålet er, har du levd for Guds herlighet, eller har du levd for deg selv? Hva er det som styrer deg? Har du lært å si nei til deg selv, ta opp korset og følge Jesus, og dermed leve i denne gleden i Guds rike? Eller lever du for deg selv, og så finner du ut at alt sammen rant ut i sanden, og det var ingenting verdt til slutt? Her er nøkkelen for oss. Vi må leve i et evighetsperspektiv. Vi må leve i et perspektiv som er større enn her og nå. Større enn denne jorda. Større enn dette universet. Vi må leve i det perspektivet som er å ha Jesus som Herre. Og så sier Jesus til læresvennerne her. Han sier, noen av dere som står her skal ikke dø før dere har sett
menneskesønnen komme i sitt rike. Og det er en veldig interessant uttalelse som Jesus kommer med her nå. Han sier at i lys av å si nei til seg selv, til oppkorset, følger Jesus, begynner å leve for Jesus i alle ting, så skal du finne at du lever i en dimensjon der du begynner å skjønne hvem Jesus er. Og så kommer her da uttalelsen fra Jesus, noen av dere som står her, skal ikke dø før dere ser menneskesønnen komme i sitt rike. Og så går det altså bare en veke. Det går 6 dager. Så blir Peter, Jakob og Johannes, altså noen av de som sto der, blir med Jesus opp på et fjell som vi kaller for, gjerne for forklarelsens berg. Men de tar en fjelltur sammen, og så er det at Jesus møter Moses og Elias oppe på det fjellet. Og når Jesus møter dem, så plutselig så blir Jesus forvandlet. Han blir herliggjort, og Guds herlighet som har vært skjult i han, blir nå strålet ut fra han. Og det viser seg, og han står der i sin herlighet og snakker med Moses og Elia. Og Peter blir overveldet, og vi vet denne historien som skjer da, at Peter han foreslår at han skal begynne å bygge hytter til de. Og hvordan Gud selv kommer gjennom en sky og stopper han og sier at Peter, jeg har mye større plan enn hyttebygging. Jeg skal bygge mitt hus, og når du ser min herlighet, så vil du skjønne hva det, mitt rike går ut på. Og du vil se Jesus. Så far sier bare til han, Peter, stopp planene dine, og hør på sonen min. Se sonen min. Og denne åpenbaringen av Jesus er nøkkelen til å leve i Guds rike. Og da kan du med glede si nei til deg selv. Si nei, enten det går på lidelse og problemer, eller det går på suksess. Vi kan ha vår egen vei begge veier. Men Jesus, han lærte oss å si nei til oss selv. Og jeg vil bare, før jeg runder av denne sesjonen, bare nevne veldig kort at i Johannes kapittel 12, så har vi en fortelling der Jesus er på høyden av sitt tjeneste. Han har ridd inn i Jerusalem. Alle jubler til han. De er så begeistret for det de ser. Og til og med grekerne begynner å spørre etter han og ønsker å treffe han. Og her på høyden av sitt tjeneste, så kommer det noen grekere og spør om å få møte Jesus. Og Philip og Andreas, de går til Jesus og sier at det er noen grekere som vil treffe deg også, Jesus. Nå, og folket ønsker å komme og gjøre han til konge i Jerusalem. Men Jesus hadde en mye større kongerike, mye større oppgave. Så sier Jesus til deg at kveitekornet må falle i jorda og dø. Hvis ikke, så gir det ingen frukt. Det blir bare det ene kornet. Men hvis det går i jorda og dør, så blir det masse frukt av dette. Og så sier han til dem, nå står jeg i en situasjon, jeg kvir meg, sier Jesus. Sjela mi er full av uro, jeg har press, jeg har vanskeligheter. Her står Jesus midt mellom en enorm suksess og korset som kommer. Og han står med kvaler, og han sier, hva skal jeg si? Hva skal jeg gjøre? Hva skal jeg be? Skal jeg si, far, frels meg for denne stunden? Og så sier han, nei. Han sier, far, herliggjør navnet ditt. Jesus levde nemlig i denne virkeligheten da han sa nei til seg selv. Han tok opp korset og fulgte det Gud ville for ham. Og det er det privilegiet som hver eneste kristen som blir født inn i Guds rike har fått. Da jeg kan leve i denne nifoldige lykken og gleden som er i Guds rike. Og det skal vi se litt mer på etter hvert.